Hallo folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Duel Master Shadow of the Code. I forrige del slo vi Barbaras shop-turnering. Veldig nice. Nå skal vi stikke bort til Mr. Dabas shop. Og det telte, han telte heldigvis med den første turneringen jeg vant. Det var det jeg håpet på at han gjorde, og det gjorde han heldigvis. Welcome back, friend. I trust all is well in the land of dueling. Can't complain. Something weird is going on with the Shobi, though. Oh, I wouldn't worry about that, boy. He always seems to come out all right. Talk tonight if you're worried, though. He was around here a minute ago. Okay. I hear a rumor that you did real well at in your last shop tournament. That's great. I think a lot of shopkeepers want to sponsor you for the final event, including myself. Nice. Sponsor? You know, put their name on your shirt, shirts and all that. Anyway, you know, you need to be sponsored by a shop to be admitted to the huge tournament. In order to become sponsored, you must win a shop tournament with all their house rules. I think I can do that. Of course you can. You also need to qualify for the huge tournament by placing in the qualifying tournament. You needn't be sponsored for that, though. Here's a ticket for the qualifying tournament. I will miraculously start as soon as you arrive. Nice. Da skal vi delta i en sånn kvalifikasjonsturnering. Men det skal jeg, tror jeg vi skal ta i neste video. Jeg vet ikke hva faen er Knight da. Knight? Han er et eller annet sted. Vet du. Jeg ville ikke vært her da. Knight, hvor er du? Han var ikke her heller. Er han på senteret, tror jeg? Kan vi ikke gå der enda? Se på kjøpesenteret. Jeg tror ikke at han er her heller, altså. Ok. Nei, jeg tror ikke han er her, rett og slett. Jeg tror ikke det er mer at vi skal møte han enda. Men det var veldig bra at han telte, Mr. Dabba, at han telte med den første turneringen jeg vant, da. Det satte jeg veldig pris på. Og så har jeg en del credits. Stemmer det? Vet du, la oss prøve å kjøpe det på Barbaras. Jeg har veldig... Jeg har fortsatt ikke fått tak i Armor Blaster Voldios, egentlig. Den burde jeg kanskje prøve å få tak i før neste... Før jeg skal prøve meg på den store turneringen. Men skal vi se, hvis vi kjøper et par pakker her nå. Hvis vi prøver en av denne, for eksempel. Se hva vi får her. Legendary Biner. Den er veldig bra. Og Mana Nexus. Det er nice hvis jeg skal bygge en naturdekk. Ok, så prøver vi oss på en slik en. Vi ser hva vi får her. Ingen av de kortene her hadde jeg fra før, det var veldig nice. Very nice, ok, skal vi se. Prøver oss på en survivor også en, det tror ikke jeg har fått en sånn tidligere. Det har vært kult hvis jeg kunne blitt vant til å bruke survivor kort også. Så vi stand til å prøve en sånn nå. Se, hva har vi her? Den er nice. Frost Spectre Shadow of Age, den er veldig, veldig bra. Så jeg vil bygge en Dark Deck. Ok, den har jeg fått en av før. Ok, vi prøver på en Evolution. Skal vi se, det har vært veldig nice å få den fuckings Armor Blaster Voldios her, ass. Ok, vi tar en sånn en nå, en vanlig en slik en her, og så prøver vi oss på to sånne Evolution, og hvis ikke vi får Armor Blaster Voldios en av de, så var det synd. Prøver oss på to sånne. Armor Blaster Voldios. Nei, det ser dårlig ut. Ok, en siste nå. Kom igjen, please. Armor Blaster Voldios. Skal jeg følge deg på de kortene? Fire. Det var fem. Det var fem fuckings flammekort, men ingen av de var Armor Blaster Voldios. Det er veldig sjelden, altså. Jeg skjønner for så vidt det. Men jeg har ikke lyst til at videoen her skal bli for kort, så jeg tror vi skal ta og... Skal vi prøve oss på en quiz, jeg tror? Er det ikke en som har en sånn... Da skal vi se. Så er det mulig å finne ut av, hvis vi stikker til Mr. Dabas shop for eksempel, og så hører vi med rekruta, om det er noen som har et kort som jeg kan vinne ved hjelp av det der quiz-greiene. Hvis vi tar for eksempel flammekort da, og så prøver vi på denne. We'll find him at the mall. We'll look for it. Ok, jeg tror han sier i hvert fall
Jeg tror han sier det hvis det det kortspillet. It's a rare card. Find it easily and bla bla bla. Ok, så jeg tror det nesten, jeg tror det lettere å gå rundt og spørre folk egentlig. Rett og slett. Hvor det der en, vent da, hvis vi prøver i park. Det kan være det noen i parken som gjør det. Kan jeg vinne et kort for å svare på spørsmålet her? Feed me. Ja, favorite game, what the? Jeg tror det. Er det ikke det heter da? Det tror jeg vi skal ta og sjekke først. Nei, det var feil knapp. Skal vi se, jeg tror det spillet heter. Cool stuff. Games. What the? Ja, det det, vet du. Var det jeg tenkte meg. Da prøver vi å... Vi trenger egentlig ikke det kortet vi har der, men hvis vi kan klare å vinne det, så selvfølgelig så kan vi gjøre det. Da prøver vi å slå rekorden deres for å få tak i det kortet her. Veldig nice å ha det hvis du har tenkt å bygge en naturdekk, faktisk. Ok, da prøver vi å slå highscoren 15. Det ganske høyt, ass. Oi, shit. Det et vannkort i hvert fall. Jeg tror ikke det var så mye som 4000. Ok, det var riktig. Det et lyskort. Det tror jeg har 15... Nei, 14... Herregud, jeg sier jo feil hele tiden. 4000 i kraft. Så tror jeg tap og guardian. Ah, det hadde ikke tap, ja. Fader. Ok, den møtte jeg akkurat, så den burde jeg i hvert fall svare riktig på. Den ikke double breaker, det vet jeg. Den møtte vi på i en av de tidligere delene med Duel Master. I en duell. Han et naturkort. Vet jeg. Han tror jeg ikke kan bli blokket. Ja, det stemmer nok det. Jeg tror ikke han koster så mye som 6. Nei, han koster ikke 6 mana for å få ta han. Denne blokker. Berserker. Ja, den kanskje Berserker. Jeg tror ikke den har så mye som 4005. Det var også riktig, heldigvis. Vi har 3 liv, så håper vi skal vi det her. Ah, det et naturkort. Colony Beetle, det stemmer. Jeg tror den har så mye som 6000, men jeg ikke helt sikker på den. Jeg tror ikke den kan bli... Det der tror jeg feil. Åh, den hadde ikke så mye som 6000, nei, fader. Ok. Den koster 4000, ja. 4 mana, og den har 1000, det stemmer. Den ikke double breaker. Det stemmer ikke. Jeg har mistet 2 liv allerede, og vi er ikke halvveis engang. Dette her lover ikke bra. Den i hvert fall ikke triple breaker. Den koster 4, 1000, i hvert fall ikke double breaker på den, eller? Den koster 2. Jeg tror det koster 2, men jeg tror ikke den har så mye som 2000, nei, det var også riktig, heldigvis. Og han, ja, det et dark kort. Chimera. Nei, den vel ikke Chimera, den den, ja. Det tror jeg ikke. Det var også riktig. Det kortet der har jeg jo, så den burde jeg så riktig på. Jeg tror den kostet 6... Jeg tror den kostet 6 mana. Ja, stemmer det. Ok, den et vannkort. Leviathan, ja, det stemmer. Den double breaker, koster 8 mana, så da den ikke super rare. Det var heldigvis riktig også. Den møtte jeg på i en duell tidligere. Jeg tror disse to her stemmer. Demon Command. Jeg tror ikke det stemmer. Ok, det var også riktig. Veldig bra. Ah, det et vannkort. Jeg tror ikke den har så mye som 4000. Sea Hacker on Death. 3... Jeg tror ikke den har så mye som 4, altså. Ok, veldig bra, herregud. Ja, den her jo ikke Speed Attacker da, for det jo et vannkort, så den kan jo ikke være Speed Attacker. Nei. Den var jeg ganske sikker på. Den koster 7 mana, ja. Det et Darkness-kort. Den koster 7 mana, 2000 kraft, ja. Brainjacker er den ikke, i hvert fall. Den en Parasite Worm, tror jeg. Hva fader det for noe? Er det et vannkort, eller hva fader? Jeg tror det et vannkort. Det kortet er egentlig aldri... Vi har kanskje sett det. Det er tankkort, så det kan ikke være Power Attacker. Nei. Da har vi klart å slått rekorden. La oss bare prøve å gå så langt vi kan her nå. Den koster 3000, ja. Blokker. Jeg tror ikke den Hedron. Nei, den ikke Hedron. Den Ghost. Stemmer. Den blokker, ja. Fish. Jeg tror koster den 6 mana. Jeg gjorde kanskje det. Ja. Den koster 6 mana. Den koster 2, ja. 1000 stemmer. Rock Beast stemmer ikke. Helsing er det for noe? Jeg tror det et naturkort. Det kortet der er jeg ikke helt sikker på, ass. 5000. Kan hende at det stemmer. Men Chimera er det vel ikke.
Det koster mer enn 4 mana. Eller mindre, sikkert mer. Den her har jeg jo, den koster 5 mana den. Og så er det den, ja. Det koster ganske mye mana, ja, stemmer, men hadde virkelig så mye, han så mye kraft da. Og det her er et flammekort. Jeg lurer på, jeg tror ikke den hadde så mye som 15.000 altså. I kraft liksom, jeg er ikke helt sikker på det her. Jeg tror den er i den der, ja, jeg tror det er riktig type pakke den kommer fra, seriepakke. Skal vi prøve oss på denne? Jeg tror ikke den har så mye som 15.000 altså. Eller er det manaen som ikke stemmer? Prøver oss på den. Det var de to jeg gikk frem og tilbake på. Men det spiller ingen rolle, vi slo rekorden. Det er det viktigste. Congratulations, you managed to beat me. Here's that card I promised you. I promised, ja. Der har vi, vet du, Roaring Great Horn. Veldig nice. Da fikk vi med i denne delen også. At vi... Hvis ikke så hadde delen her blitt veldig kort hvis ikke jeg hadde tatt med det quiz-greiene. You're a great player. Plus at vi får en booster pack, ja, nice. Ok, jeg hadde tydeligvis ikke Dark Reversal fra før, ja. Jeg trodde det, men... Yes, det var da slutten på denne delen, folkens. Vi fikk prate litt med... Mr. Dabba, og... er nå kvalifisert til å delta i arena-turneringen. Det er veldig, veldig nice. Så yes, det skal vi da ta... Yes! Det skal vi da ta i neste del, folkens. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så legg igjen en like. Det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video. Ha det bra!